Herren være vid dykkon. Og lat nokon öll bia. Herra var god, hema sje fægir. Vær tøkkon der fyrir at du av store nøy og miskun tøyne hever enda født okkon til livande vånar fyrir oppræsten Jesu Krist fra deion. Og vær byggjum til å hjelpe okkon vi heila i andat tøynun at vi med å kjenne kraftena av oppræsten hans herre og samfylla i lujungun hans herre og fann nøy til at liv ut til nutja levna i og så lær svinna fram til oppræsten herra sælo og en av vi og gleina tjatt her, for elskulega son tøyn, Jesus Krist varan herre, som vitar livor og rævor, og i einleika heila i andans, ein sannur god om altor og ever atlar. Og teksteren som vi skulle høyra her i dag, han stender i 5. Mosebok, og han stender eisen i Romverja brevnen, og lever han så i Jesu navnet. Femte Mosebok, 3. kapittel. Som det er tøyner, skal tøyn styrke være, vers 25. Og vers 26, bostavur hin avju god, og her nirre hin avju armar. Og i Romarbraunen 12:12 leser vi, vere glæger i vånene, tolner i neiene, avhaldande i bønene. Amen. Thank you.
hesen heila i lestren i skriva over i oppenberingene, 21. kapittel, versene 1-5, og ljava det så i Jesu navn. Og jeg sa nutjan himmel og nutjan gjør, til at hinn fyrre himmelen og hinn fyrre gjøren var i hørven, og heve var ikke langt til. Og jeg sa stegen heileia hitt nutjan Jerusalem, stod jeg nyr av himmene fra gode, bonan som bror, og gir skrutt for mannesøyna. Og jeg har det her rest fra hasetnen som sier, så i kjalpe og godser kja menneskene, og han skal byggva tjataimon, og det skulle være falkansere, og god sjølvor skal være tjataimon. Og han skal torska kvart tar av egen tarra, og degen skal ikkje langt være til, ikkje heldur sorg, ikkje heldur skrutsch, ikkje heldur punsla skal langt være til, til at ditt fyrra fære. Og den som vi har sett noen sett sier, «Soi, kjære atlar luter nutjar.» Og han sier, «Skriva, til at hese år trygg og sånn. Amen.» Thank you.
Laat nog een öll bidja. Góðu Gud og fægir við taka fyrir allt það sem við hafa sungið nú, sem allt ger okkur tröstarfull og vonrík. Takk Jesus að þú ert hann sem er vunnið okkur allt. Takk að þér som tvei illa trúir er saman og tunna návni, her erstu mitt og í millin þeirra. Og við tryggva góðu Jesus að þú erst hér, signa þú þeir som hafa mist, og trosta tú som bæra tú kanst. Gjöf okkur en að góa löti hér í kísnum. Styrsk okkur að tryggva til og gjöf okkur vón. Það býja við dómi tunna návni Jesus. Amen. Nei, vi vet ikke om, og fri og fra gode feie varon, og herren om Jesus Kristus. Amen. Jens og Liver var føtter i havn, sånn og Steingrim Mikkelsen, Steingrim i Davastovo, her i Bøynon, og Elisabeth, eller Liso, født Esberg i Skåpen. Han vaks upp tja appan og avmenne ui skåpun. Appen at Oliver Esberg var avgjæraie, og omman Petra var urfamien. Pappen og mamman, Steingrim og Lisa, fink og bægje tuberskler. Så omman og appen kom vel vi tja til Lutland, Da han tror jeg gammel kom sår til tarra at være. Papen andeis da han var 8 gammel, og mamma var alt løyve mest av tobersklån som hun har haft. Jens og Oliver sier ofte, da man var favor som har haft en så gåan bandom som jeg. Han bare gå minne i skåpen, og kjente han at öll var góvisse. Fyrstunnar gammal fyrir han til skips, og longu var ég ettur í læru a skala skipasmiður som skipasmiður. Eftir það sildi han og nøkur ár til han fór í læru til maskínmeistara her í bøynun. Og nu fór hann út að sykla som maskinmeistari. Sattne var hann við Starshak og nokkur ár og við Norrönu, fyrir Norrönu. Æsne var hann við fiskiskipun, bægi á nærlægjum og fjærlægjum. Jens og Lífur giftist hann, fött Haugard, Burhavn, Det giftes da Bispagæren i oktober i Einefors. Og Finko Steingrøm og Lisa. Da i bøttene kom, valgte han affær land og være nærre konene og bøttene så innom. Du sast Jens og Livor ved bøttene når jeg lengt åren hette var vanligt for mannfolk. Han arbeidde nu av Skipasminn i havn og av småtstøyne tja Jens Reinerst i Norradale i flere år. Her han vid daglig driften av Gjere. Så får han av Brennestøyne, her han var 15 år. Her han vid lykke hans arbeid og Brenningen av Gjere. Så alt det mekaniske som hever motorer av Gjere, det var han. Han gavst av brennestøyene sommeret 2020, 71 år gammel. Jens og Liver var sjukker, så han 92. Og for 5 år siden fikk han stedfest kreft,
Og fekk vittjer av rujtje sjukkerhusnum. Nu, 1. februar, var han og Ann nere av Skypeby i Aarhus og i sjukra Ørendon. Og fyrir bæra 2-3 vik og så igjen kom det etter. Nekva pøyne hever han haft de seneste 11 vikene. Men Jens og Livor var en stillfører med vår. Så du hørte jo ikke til om han falt denne. Du har alltid lett han vel lett. Jo, han er jo sånne hoksander og meninger. Og sier han da, så var det alltid vidt å gå. Ann og Jens og Livor har bo av nordaste hotene i 36 år. Og nå bygger døtteren og versjoneren Lasse til dem. Bøten Tara, Olivia, Astrid og Potl har vært daglige gjester til om og Abba synen. Eisne Jack, Jens og Livor høgt opp i Abba-bøtene i Aalborg, her Steingrum bor sammen ved Alet. Tara-bøten, Jón, Jens og Ara Rå var i eisne hansere guldklumper. Jens og Livor har stått han av for utrådte. Han var happy-ære. Det var han lykket til hittet ferien at han ble en av før, så var ikke det minneste. Eisene kom i beste deltene. Da måtte han lykke som jauna som stod ut, så at det var glede. Tid bøtt minnes hvordan trykk hvor papetekere var. Og han får vittig om til dister, til alle dister. Han ber tjatikon til kvantist, og han så minnes det hvordan han vært i Liverpool-spalte, ikke minst hinna for å ta i Liverpool var 18-4 AC Milan hadde det vært 3-0. Da måtte han ut av genka, etter å være det køyre. Men sorg var vært til glede, som tid vidt. Eisen var han ofte vittig kun av fjallet og til annet stått litt. Pappe og appetikkere vurste til kun kærleikene. Ikke å snakke ord, men gjerne. Der taler hun, og der taler. De visste hvordan høyt han elsker deg. Tid, Steinkrum og Alett og bøttekere var sammen ved foreldrene og velforeldrene nå til våre nere, og det var godt. Her har du tid, Jens og Livor, takka for alt det gode. Han sier, jeg har finnet 2 gode bøtten, og for sånn jeg opp av bøtten, har jeg ikke råknet vi. Og det var nesten godt at hun Steinkrum nådde hjemme, sier pappaen og farvel. Det var som han bor etter der. Han lortet etter tog til å si honom, og han klemmer hånden fast, og sier, jo, jeg har det godt. Deilt å søtja det. Og så var han ikke mer. Lykke så stittelslig han i livet, andeist han. Det et gammalt åretek som sier han fiskar og i heim rør. Ikke bare valgte Jens og Livor at komme i land, men han valgte tikkum. Tid var i heim hans herre. Da gamle hoksa vi at med vår utråre etla og i arbeid annars, hever skilter heima. Latt er ikke nøkron okkara at finna jaunva mittlen uteløyv og heimaløyv. Det kan jeg ikke skrive under på. Men Jens og Livor tog det vel. Som du sier, Gåan, Ann
Jens og lever elska i at vera heima. Tekar at tjuna le, hefur veri nekka særligt. Det var alt og doa er veri sjaman, og tida vi ikke bare stola hver øron, men meira, tida vi gjørst hver annan meira heilan. Vi åtte fors i London, da jeg skulle få noen gode råd, så fikk jeg vite just dette. Ikke bare supplere, men komplementere. Ikke bare stola, men heldargjere hvert annet. Til åtte hver øren just her, til kommer tørvere. Så jeg var 35, har du ikke kunnet fære som du ville. Og så jeg Jens og livet var 34, hever han heller ikke kunnet gjøre det han ville. De var her hver fire annen. Og det godt at jeg var lært til å sitte bedre og kjenne han. Du har lært meg nægge. Og det beste røyene var fra omtunn i familien. Hikk ut etter. Hikk ikke at du som inn etter, det kan bli sjuka og avmarsinger. Men ut etter til møvelegger. Gåra. Da Jesus sier vi åkken, fylg mer. Så sier han just dette sammen. At det ikke inne etter og i tær frelsen ligger. Hun utenfor til, hun i mer, fylg mer. Livet frem etter. Tekra løter saman hefa veri dyrabærar, eisne tær i kvirrinne. Til neka som du lærte heiman, kan man ikkje tia saman, kan man ikkje vera saman. Det gott at han ikkje alltid skal finne på neka, og til eisne gott bæra få løyvi at vera. Det et motto du hever an, og som jeg les fra altarnon og knyter til i det, som det tøyner skal styrke tøyne være. Og så vi bare noen få ørende fra Hesund, så vi til årenon bostaver hin evig god, og her nere hin evig og armer. Vi er kommet til endan av 5. Mosebok. Moses hefur hilt enn a lenga og djupa og olvarsamma tale fyrir fölkjunum og sier nu fölkjunum at han fyrir frá tæmon. Og vil han leggja tæmon heittu sinne at som det tykkara fyrir a vera fyrir at þetta fostist. Og glæmi ekki at Gud han ein bústavur. Og her nirre hinner evig og armer. Jeg husker at det passer vel og på tikkum bæg. Tog god er just det som var så karst for tikkum. Bostæveren og det som tikkum gjør for hver annan. Så la oss hever god hjelp dere til å skilje hver han vi har kattlet seg det som karst for dere. Du tar vidføringar sia er færi heim, og tar jöt falkaslö sia er færi heim, så vidar vi gott hva vi meina. Og så sier Gud og til je. Og det nega som karst fyrir okkon, særlig at ta vi vid, som vi, jo, jeg ble 5.30, 30. Så kan man løyta atter og av, og hugsa om at det henter som har vært i omein. Som en sann det eisen i hendene som færre er tale. Heime vi øtlund til gåa, og hendene vi øtlund til stolande. God vær bostaver for falskje i øyemørkene. Han gav dem om mæt og drekka. Han gav dem om manna og linkhøst, ja og vatn, hvis de må trångte til. Og hvis det ikke vei det skulle genka, så heie han en stolpa om dagen, en skuistolpa at fylgja dæmon og om nottena en eld glæma.
Og her nere er hinner av i armar. Guds armar leidde folket ut ur trælehaltenen og inn i frelse. Hesir armar varde folket mot i ötlom futsindun, men hesir armar kunde eisne seta folket på plås. Nek var skjattne suttja vid at Jesus etta sama fyrir sina lærersvenner, og i honom eia teir alt. Ta jeg var tjataim og varvætti et teir i navnet tøynum som tu uvi givu mer, sier Jesus vi sin feir. Og ta som kjemur til noen skal ikkje hungra, og ta som amet tror skal aldri tista. Og hender hans er av vit, nøytast ikkje at lia lunche i evangelienon, så lekker han til her sjuk av bøtten av de som var sett av et eller annet. Han tok de smave tilsyn og så til enden så lette han hendersynner spenne ut av en kross. Til fire tikkun er det kommet. Jeg frelser tikkun og gjør tikkun en evigen bostad. God tid, Ann, og Steinkrum, og Lisa, og Svearbøttene, og Appabøttene. Tid av ødelmest. Og god trøsta og styrsta tikkum. Og Ann, hese i årene vår sønn, fyrir nekvon tusen annen sjøen, og til det enn. Og til det somme som ljóa her, som det tøyner, skal tøyn styrsta vera. Og her sier jeg til at bostavur hinn av jo god. Og her nere hinn av jo armar. Og tog kunne vi teka og i ta år som jeg eisen les fra alt der noen, tog kunne vi være glad i vånene. Og tog kunne vi være tålen i neiene. Og tog har vi atle årsøk eisen av avhaldande i bønene. Just som tid vår. Vi takk og vi viring vilja vid vi her som åren løser fri i minne om Jens og Livor Esberg Mikkelsen. Læt nok å be. Gå god og himma, ikke feir til vers kvann tør vi heva og en og bosteg. Hjelp bakom god at lyta til og råkna vid her og liv i her som er tuert sikt okkara. Du frier okkara, du frelse okkara, du fremt i okkara. Du sånn borg og ta høle og ta heim som okkene tørver av. Takk for hender tøyner Jesus, takk for gosset du og i verste vurste at du elsker okkene og mente vi okkene. Hjelp okkene nå at halte okkene til tøyn. Vi trygg for alle til Jesus. Og hjelp okkur að få styrkju til vón som gleibosskaparen som tu Jesus gefur okkur. Að vi kvöndi að få styrkju til það som møtur okkur. Takk að Ann og Jens og Lífur hafa upplifat það og í svo mong ár. Sikna þar að kæra, sikna okkur öll, sikna land og folk. Amen. Og nu færa fyra systerdøter, alltid jeg. Jeg alai. Om atlar systerdøter, han veit ikkje, men tær fyra færa nu a syntja mer halta herrans henter. Gjer så vel. Bernar spelar under. Thank you.
Hjärtliga tack för så verkligen sang och spel. Tack för vi syns att ni och tog en rännor som strejmor och ja. Her finner vi så en sånn til senest, som eisene knyttet jeg sinder til sjåløyve, som er så store parster av noen eisene. Vi rekast, men vi ære vi kriste av baden. Utan Kristus reka vi honom ære vi. Vekna at hei vi være av, skal jeg takke til kun ødlån som møtt her til Gjæraferna Tja Jens og Livor. At det var sunt og noen heier, og det var en erværende samkjensler. Takk alle de som har vært omsorgen, og til ikke håndtøy, i samband med Gjæraferd og Erve. Takk til
Ja, det är ordentligt bara syster döter, men eisen syster döter till an. Vi ser av verkligen sang och värna för spel. Elve verer av Hotel Hafnia nu att han har. Nu reisas vid och berar ner för till kystna standa. Och så syntjar vi skrivda Jesus på mitt hjärsta. Och tar han i syntjen så spelar orkle och vi gänga ut vid kystna. Vi reisas. Thank you.